Sånn siden... Ja, de mener at de har eier, ja, eierskapet. I alle fall fra 1851, da var det første britiske mesterskap. Ja. Så har de dominert hele greia. Men i år sprakk det. For nå gir de seg over. Det er jo greit nok. Altså at for første gang så er korpset akseptert i de høyeste kretsene, sant? Og fikk framsiden på begge disse her tyngste tidsskrifter. Det er nesten så å slå England i fotball etter her. Ja, det er det. Det er faktisk like svært. Og i siste nummer av, der er en sånn der tidsskrift på nettet også, som heter Fire takters pause, og der fabulerer de om kan Eikanger Bjørsvik greie å holde på dette hegemoniet som de nå har vunnet seg. Ja. Så det blir jo... Så jeg synes det er fantastisk. Det er ja. Men engelskmenn har vært viktige for Eikanger Bjørsvik også, kanskje? Ja da, det har jo liksom vært i den retningen vi har sett. Ja. Så da Men jeg tenker jo på dirigenter og... Ja, da. Vi har hentet ekspertise derifra i mange hans år, altså. Første gangen var vel på 70-tallet. Hadde en turné i England i 77. Mm. 12-dagers turné. Ja. Og musikantene betalte selv. Det var ikke... Vi fikk ganske mye for pengene, jeg tror det. Turen kostet 2.800 kroner, ja. Reise og opphold i 12 døgn. Han som arrangerte, han gikk jo beundret en konkurs. Ja. Det var en annen historie. Men da skaffet vi oss en hel del bekjennskap gjennom den turen, og så var det veldig inspirerende. Ja. Så fra 77 og senere så har vi liksom opplevd det i alle fall. Ja, da hadde vi hvert år en engelskmann på besøk i en eller annen anledning. Mm. 78 husker jeg, det var Roy Newsom som var den første. Hvordan begynte starten på Eikanger Bjørsvik? Var det noe? Bjørsvik musikklag i dag, sant? Ja. Og det var fordi vi ble enige om å slå oss sammen, og vi skulle beholde begge navnet, og så ble vi enige om at vi skulle beholde historien ifra den datoen første korps ble stiftet, slik at ikke noe skulle gå tapt. Og da var det Eikanger som var stiftet først. Etterkrigstiden, den var vel litt sånn spesiell. På Eikanger så hadde vi én bedrift,
Og det var Føgstads motorverksted. Ja. Og den hadde en del arbeidere da i etterkrigsåret. Og jeg vet ikke hvor mange mann som var i aktivitet totalt, men det var vel maks 28 mann, tror jeg, i perioden. Samtidig så hadde jo liksom krigsåret lagt en demper på alt liv, men ungdomslagsarbeid hadde på en måte overlevd. Og da blomstret jo litt opp etter krigen, når de skulle riste til seg uhyggjo, sant? Så de, og i gamle skolehuset så var det treff, ungdomstreff med jevne mellom. Ja. Og da hadde de skuespill, og vi hadde kalt det for lagsaviser. Da hadde noen skrevet opp og kommentert det som skjedde i bygda på den tiden. Ja. Og dette her var vel årsskiftet 48-49, da var det en samling, det var spesielt omkring disse høgtidene, da alle var hjemme, for å si det sånn. Ja. Det mange arbeidet i byen fremdeles, eller var ute på arbeid i vekene. Og da hadde de jo kommentert da på et ungdomslagsmøte at det var rykte om at det skulle lages et musikklag i bygden. Men dette her hadde han her Sverre Helland fått hånd om, han var jo med i styret og sånn. Og da var det disse ungdommene blant annet på motorverkstedet, par-tre stykker som var gått i bresjen. Og da ryktes jo, sant? Og her temaet kom i ungdomslagsavisen, og Hans Sigvart Eknes. Sigvald Eknes, han hadde skrevet et dikt, og det var jo sånn som det pleier å være, en Helgelands nyttårsstorm, så drev takt og løe og la ned mye skog. Ja. Og dette her passet jo fint, vet du, å lage et dikt på, for da, og hele forklaringen var at nå skulle være startet med musikklandbygd. Og de ble så felt at jeg gikk ut i vannet. Men ok, det var altså noen der nede som startet det hele. Og det som jeg synes de artig, det er at på motorverkstedet så hadde de noen av disse karrene fått sønnen til eieren, Ole Jakob Føgstad, til å gå rundt og selge lodd. Og han selger lodd, for 129 kroner, tror jeg. Fikk 4 kroner i provisjon, står i kassaboka. Det er en av de relikviene de har fra den tiden. Og, så da var det lodd? Så det var liksom startkapitalen. Ja, så da var det inntekt for løyet da? Litt i overkant av 120 kroner, så var liksom startkapitalen. Mm. Så måtte de dra i sammen litt mer penger, for de hadde fått hånd om noen instrument inn på Mo, så de skulle betale så og så mye før. Mm. Og da var det noen karer som var med og ga lån. Sverre Helland, han var jo av og til med på arrangement som vi hadde, og det var stående om at han siterte ifra det, så mulig han hadde noe av det, så. Og det var jo håndskrevne, det var ikke noe trykte saker. Og de kommenterte og kunne jo være veldig sånn der spissformulerte i mange sammenhenger, så da jeg vet ikke alle som gikk like lett ifra. På lagsmøte. Nei, men så det er litt morsomt. Jeg hadde det veldig, jeg husker om mor fortalte meg en gang at da det var gjerne noe hun husker igjen. Altså, de fant jo på forskjellige sånne ting når de skulle lage skuespill. Og de var oppfinnsomme. Reodor Felgen patent. De hadde bygd for eksempel en foryngelsesmaskine. Det var et stort skap som de hadde. Og der puttet de inn i gamle kjæringer, så kom det ut unge jenter.
Og så en gang så var et av de innslagene var at de puttet inn Longalfen. Han var ganske høy. Puttet han inn, vet du, og så justerte de i... kalibrerte hele maskinen og sånt, og ut kom han Ingvald Myhr, som var ganske kortvakt. Nå måtte jeg få han inn en tid, og så justere opp igjen. Så jeg lo jo, så jeg hadde jo moro med seg selv og sin egen. Så det kan tenke meg, det er en ganske kjekk tid. Men det mangler musikk. Ja. Og jeg vet at av de som da startet det hele, sant? Ja. Så var jo han Harald Horvik ganske sentral. Ja, han var kasserer og alt mulig mann. Og da jeg vet, det er at han hadde brevkurs i musikk. Så han kunne litt, for å si det sånn. Det er teorien, var ikke sant? Litt, ja, teori og litt nota, og hadde en, jeg tror han hadde et trøorgel i huset. Så han, det var vel da som fikk han til. Ja. Så han var en pådriver, eller hva? Ja, han var vel på en måte ble reknet for stifter. Han var, han satt.